Griseri! Kroppen, ikke salg av kroppen, ikke salg av kroppen, ikke salg av kroppen, ikke hysteri, er livs hysteri, følge med, kroppshysteri! Kveld, dette er hovedsakene i nyhetene onsdag den 31. mars. Kvinneaktivister i Stavanger har tatt alle midler i bruk for å stanse forestillingen til den mannlige strippegruppen Chippendales i kveld. Premieren gikk av stabelen for en drøy time siden. Likevel er det den såkalte kvinnegruppen Åtter som har ført an... Kvinneaktivistene måtte finne seg i at det var gutta som stjal showet, både inne og utenfor Stavanger konserthuset i kveld, i kampen mot Chippendales med alle tenkelige våpen.